Som trekker i russ som allerede er i gang og stopper dette. Ring Nopala på din båt. Telefon 547239. Trenger du understedsbehandling? Nopala 547239. Vi er klar her nå ute på Revheim Servicesenter. På Steinstor? Ja, det er jo strengt. Det er jo mye som skal skje her. Det er luftambulansen kommer, og ufattelig mye som skal skje her. Det må jeg da. Så det blir ganske gøy, ja. Ja, håper det. Ja, du kommer jo også etterpå, du er til egen trening, ikke sant? Ja, vi gjør det. Ok, men da må vi bare sitte lykkeligere om 13-14 minutter. Bager løs, direkte fra Revheim Servicesenter med Geggy Bagrette. Tilbake til Annette. Ja, takk skal du ha. Ok, I'm going to try this one more time now. This one is for my mama, who's at home with the paint man. Direkte fra Revheim Servicesenter, og her har vi en hel gjeng med folk rundt oss. Kan dere skrike litt til oss her nå? Hei, 1, 2, 3! Flott, flott. Vi skal altså nå ha en 2 timers direkte sending fra Revheim Servicesenter, eller Revheim Servicesenter, SO-stasjonen på Revheim. Og det er en god del ting som skal foregå her. Vi har blant annet veltepetter, vi har... Ja, vi skal ha luftambulanse som skal lande her, og der skal være en del konkurranser og litt så forskjellig. Så da vil vi oppfordre de som er rundt forbi på veiene i distriktet, og som eventuelt kjører den veien hvor vi har Revheimsveien Servicesenter, at de tar seg en tur innom stasjonen. Der blir det utdeling av gløgg, og der blir utdeling av pizza og litt av forskjellig. Og før vi gjør noe mer, så skal vi høre litt på Rolls Royce og Car Wash. Air FM.
Der hadde vi en Carros og Rolls Royce. Og da går vi her og snakker med Trafikk og navnet, det må vi gjøre. Ja, og det som nå skal bli, er at vi ikke får prøve denne her vestepesten. Nei, det skal ikke være farlig. Det tilsvarer jo kun ca. 10 km i timen når det går rundt med, i denne her med bilbelter. Og det bør folk tenke på når de er ute og kjører gjerne i 70, 80 og 90 og kanskje enda mer. Altså prinsippet det er her at jeg går da rundt. For å forklare de som sitter og lytter, så er denne vestepetter, det er da en bil som er satt på et stativ. Og dette stativet er motoren på som gjør at bilen går rundt sin egen akse. Både 1 og 2 og 3 ganger du stopper den vel, når jeg sier stopp? Ja, når folk blir redde så stopper vi. Ok. Da forstår jeg bare om vi skal prøve dette her, og vi har forstått det sånn at lytterne våre skal få være med på dette her når jeg snurrer rundt. Så da skal vi se om ikke vi kan gjøre i stand til en liten ekkesag her. Vi går da nå inn i denne bilen, og vi må si, jeg føler meg ikke helt trygg, jeg. Gjør du ikke? Nei. Nei, jeg trenger ikke ha med meg noen. Skal vi se. Gjette her så... Er det å ta på deg bilbelte? Sånn, ja. Skal vi se om det sitter godt? Ja, hvis ikke, så, hvis ikke det sitter godt, så ender jeg jo i... Ja. Ja, da setter vi det forsiktig. Jeg har ikke lært å gå på meg bilbelte enda her. Ja. Når du henger opp ned, så er det magebeltet som holder deg. Altså når jeg henger opp ned, så er det magebeltet som holder meg. Ja, ja, akkurat. Og når du da kjører rundt i denne her, så er det viktig at du ikke rører den mekanismen for bilbeltet. For da kan du løse det ut, og så kan du falle på huet ned i taket når denne går rundt. Det du må gjøre, det er å holde et annet sted, hvis du gjerne vil holde, eller så kan bilbeltet holde deg. Ok, det var... Så skal vi ta opp litt grann på vinduet, sånn at jeg kan kommunisere med deg. Når jeg kjører, så kjører jeg først en runde en vei, så stopper jeg, og hvis du føler det ubehagelig, skal du få lov å gå ut. Ja. Hvis jeg ikke hører noen ting, så kjører jeg deg halvannen runde neste enn andre veien, og så blir du stående på huet. Og da er det viktig, du skal ikke gjøre noen ting før jeg kommer bort til deg, skal jeg fortelle hva du skal gjøre. Ja vel, ok. Da tror jeg vi skal prøve oss på dette her. Jeg kan gå igjennom litt grann, hva du skal gjøre når du blir hengende opp ned. Det første, det er å kjenne at bilbeltene holder deg. Du skal henge i det. Så skal du da prøve å ta beina oppover vinduet på denne plata som er her, slik at du spenner godt ifra. Så tar du hendene i taket, som da blir gulvet. Og så kjenner du at tyngden gradvis skal flyttes fra bilbeltet over til armene og beina, og du kjenner du står på alle fire. Når du står godt, så tar du av bilbeltet, klikker ut det, og så går du raskt ned på knærne, for hvis du ikke går ned på knærne da, så kan hodet ditt få støyten. Ok? Og det vil vi jo ikke ha. Ok, da prøver vi det. Nå har vi altså plassert oss i denne velkjente Veltepetter, som er en bil fra Trygg Trafikk, og om ikke så alt for lenge så skal vi ta turen rundt her. Jeg håper det kommer levende fra dette. Det var en heller ubehagelig opplevelse, men vi kan jo fortsette, vi kan prøve oss videre her. Nå gikk vi altså rett rundt, det vil si, oi! Jaha! Nå... Vi kjenner jo da hvordan bilbeltene er gode å ha når vi kvelter. Og nå står vi da på hovedet. Og jeg vet ikke om vi gjerne nå skal begynne å spille et musikk fra studio. Det er altså Katrina and the Waves og Sun Street. Mens jeg da kommer ut av denne her. Never dry, and it's good when it's
Døgnet rundt, natt som dag, hele året, står norsk luftambulanse klar til å rykke ut. 3 minutter etter alarmen går, er luftambulansens velutstyrt helikopterlifter med spesialleg og profesjonell redningsmann klar til innsats. Helikopteret, uavhengig som det er av vei og ferdere, er på 4 minutter fremme ved pasienten. Helikopteret har et medisinsk utstyr som ligger nær opptrening i slikken, slik at legen kan starte etter en måte umiddelbart. For å opprettholde tilbudet på dagens nivå er norsk luftambulanse avhengig av døgnstøtten. Vi gir dem i dag, eller for mye ditt medlemskap, for mer om kursen er på ring 53-53-01. Ja, det er for meg, jeg er med i ditt fra Høyderset, og vi har sammen alle andre her som nå har prøvd. Østvis! Ja, det er jo ikke det. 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 Nei. Du har tog i døren her i dag, for Situasjonen er trafikkmessig. Ja, nå er vi passerer over motorvei N og tunnelområdet i 800 fot. Vi går i grensen av 10 og 7 dager, og trafikken mot Stavanger er rolig, fint og stille og fredelig for seg. Mot Sandnes begynner trafikken å tette seg mot tunnelen. Ja, da er det sånn. Hallo, kan du få hjelpe med oss? Ja, nå hører jeg ingenting. Ja, men de, dere er altså på vei til oss her ute på Revheim? Ja. Vi er på vei mot Revheim, ja. Ja, så om ikke selv for lenge så har vi altså luftambulansen her med oss på Revheim Service, så vi skal få en liten demonstrasjon på hvor effektiv luftambulansen er. Legehelikopter, jeg vet ikke om dere hører så mye, men hvem er det vi snakker med? Det er redningsmann Engevik. Ja, og nå er dere ute på en treningsrunde? Nå er vi ute på en treningsrunde, ja, og så har vi lagt turen innom her i den forbindelse. Hvordan har dere ofte treningsturer? Vi har treningsrunder i forbindelse med oppjustering av mannskapen når det gjelder redningsteknikk, og i dag er en av de dagene. Vi sier takk for at dere tok turen innom, og vi får bare oppfordre folk om å støtte norsk luftambulanse. God tur videre! Ja, takk skal du ha. Nå vet jeg om dere fikk med dere så mye av det vi gikk gjennom her, men de er altså ute på en treningsrunde og tok turen innom oss her på servicecenter. Og det bråkte så fint.
Men vi skal ha mer musikk igjen, og det er The Real Thing. You to me are everything. Nei, det en som har kjørt rett i bakenden på han og skudd han frem da i bilen som stod foran. Det typisk sånn som skjer med mørke, våte veier. Ja, det, altså, det jo en av de mest, det må jo være den vanligste årsaken til kollisjoner, sånn at en kjører bang inn i rambeinene i det. Det er også rundkjøringer, det det mest nå. Og da sier du, det mye rundkjøring altså? Ja, det. Kan du forklare for lytterne våre hvordan egentlig det rundkjøringen fungerer? Ja, det jo liksom den som, skal vi si, det jo den som størst fart. Og kjører beint i øynene, han har jo forkjørsrett, og den som har vært lengst inne i rundkjøringen. Jeg selv krasjet i rundkjøringen for en god måned, og fikk da heldigvis ikke kjøler. Og det viste seg at jeg hadde kjørt en halv runde i rundkjøringen, og han andre kom akkurat inn. Men det viktigste er at det er på hverandre, og ja, på ansiktet. Ja, men Viking Redningstjeneste, dere gjør jo en god del ting. Fortell oss litt hva dere driver med. Ja, for uten bilberging og sånt noe, så driver vi jo med dykking og ja, leiting på havbånd. Vi driver med sikring av knuste vinduer etter innbrudd og etter brann. Og sikre huset så ikke kommer inn folk og sånn etterpå. Ja vel, da tror jeg vi har fått en god del informasjon fra deg om det som Viking Redningstjeneste steller med. Og vi sier takk til deg. Om ikke så alt for lenge så skal vi ha nyheter her på RFM. Klokka den er nå 8 minutter på 4. Vi skal høre litt på Phil Collins og Take Me Home. Det er bare at du har kommet vann. Du har ikke hatt skjøy.
Vi skal ha Radioaktiv med oss. Hallo? Hallo, hallo. Her har man Radioaktiv. Og det må du gjøre nå, Innsamlingene i forsvarsbudsjettet må gi forsvaret handlefrihet slik at vi kan si opp lavere prioritert personell eller flytte folk dit det er behov for dem. Nida Bergene, Victor New York, Madla Handelslag, Vef Elektroteknikk, Viking Redningstjeneste, Trygg Trafikk, Luftambulansen, Diafrofen Norge, Retto Norddalen, Rosa og Søkelsen. Supertramp og The Lunch Castle. 3 boller, 6 brys.
Svagstrøm og sterkstrøm. OK elektriske er priskunstig. Sjekk våre priser. OK elektriske har 20 elektrikere. Den kan komme til kunden på vårt varsel. OK elektriske har 24 timer service. OK elektriske har telefon. Du har førstekuttelse, er det din bil trenger. Du har handlingen, er fryktelse, når du går ut som trekker i buss, som allerede er i gang for å stoppe dette. Ring du har om du går. Ja, det kjører jeg. 547239. Du kom hjert til der går han inn, men ikke her. Hæ? Utkom, hvor er det der får du inn, men ikke her. Hører du, Gaggy? Hæ? Hører du? Hører du? Thank you, Yamaha, Luxman, Alpine, Europe, Oros, and Vikings, Infinity, Cap, og Southern Vega. Det mangler Radio TV som fører disse anerkjente kvalitetsmerkene. Madland Radio TV står for god kvalitet. Madland Radio TV står for god service. Madland Radio TV har det beste innen TV, video og bilsteder. Madland Radio og TV finner du på hjørnet av Kremsgaten og Veivatten, like ved Veivattenet. Madland Radio og TV, telefonen 53-6-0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 -
veldig avansert. Alt i rute og dessuten.
Du fikk med en kasse med brus, du fikk med fine RNN-tilskotter. Og, du ser ikke noe du gjør, eller? Ja, men jeg liker det, ja. Du synes det er sånn det skal være? Ja, men det er sånn. Det ligner det skrevet, eller? Det er for å gjøre det, men det er bare en kjøkken. Nei, det er bare en kjøkken. Åja, ja. Så da tok dere ligger som en kjøkken, eller? Da skal jeg ikke komme rundt. Jeg vet ikke om du har trillet rundt på video eller kasser, men der står en veltepetter hvis du går, så får du en liten arbeidskode. Det er bare en bil. Det er jo glad for ikke å ha bikini, jeg. Jo, det. Du har rundt, ja. Ja, men, har du se det på? Ja, da var det jo greit. Da var det jo bare sikkert. Ok, vi skal ha Cock Robin og The Promise You Made. Ja, hallo. Du, Jon, har jeg hørt at du har markert? Ja, jeg har ikke markert. Ja. Fortell deg om det er noen mulig god markert. Jeg har ut mot havet, har du hørt om det? En gang til. Ut mot havet? Ut mot havet, ja. Ja, ja. Jeg er ut mot havet. Jaha, du kan godt komme, du kan godt gjøre ditt nærmere enn det, altså. Ja, det er mye hav. Vi er i Toga kommune. Jaha. Og du så noe med fysk fra video. Jeg har ikke hatt av mye video. Og sier du ikke så, her er fem spleipartier. Og den første bilen som nå kommer til deg, han får en kraftig betrakt, og han har blitt en nye, meget gode fysikpartier. Ja. Ok, men nå skal vi legge til en barn til deg. Og så må du sitte og vente, så skal du skrive meg en gang du har med deg. Så har jeg en liten gutte. Han har noen på en liten gutte. Jo, det er han. Hei, kom her. Nå, da. Han, jeg er inn. Hei, du. Ja, der var du. Hva heter du? Ando. Ando. Husk, du vil ta din mor og snakke til min bror. Det er ikke mor. Skal ikke si hei, mor? Hei, mor! Klokka fem kommer Anders hjem. Takk skal du ha, Anders. Du tar Sånn som å bite, ikke? Har du gjort det? Ja, jeg har ikke gjort for at du løper ikke og lærer seg, og jeg står ikke langt vei. Langs riksvei er løpet og ikke er mulig, og det har du en kastet rull som du kan se rundt. Ja, og det skal du gjøre for at du ikke kommer bort til det. Men det har ikke kommet noe. Hvor mye kommer til det? When you worry, you make it up, don't worry.
Thank you.
bilen trenger. Lopara-behandlingen er et høyt penetrerende oljeprodukt som trekker i russ som allerede er i gang og stopper dette. Ring Lopara på Hundvård. Telefon 547239. Trenger du understelsbehandling? Lopara 547239. I anledning her av Fems Roadshow på Renhems Vennes Servicesenter, og det er en stor takk til alle som har bidratt til å gjøre. Også en stor takk til Tau Bryggeri, Nidar Dagene, Pizza New York, Madla Handelslag, Vest Elektroteknikk, Viken Redningstjeneste, Vent Trafikk, Luftambulansen, Filasbrotten Norge, SO Rogaland og Stavanger Silketrafikk. Det har jo vært litt aktivitet på fredag. Ja, det er alltid aktivitet
Produsent for denne sendingen her fra Evheim Servicestelsen, det har vært Bjørn Egeland, og ansvarlig redaktør som har vært for denne sendingen, Bjørnar B. Berg. Programmet heter disse to timene, det har vært Geiki, og vi hører dere igjen. Og dere hører oss igjen i morgen på her på 1,7 fra klokka 6 av denne veien, det er jo lørdag. Men vi skal også nevne de to som har stått og spilt dette fra studio. Det er Paul Brandstedt, og så er det Tom Christian Jensen. Takk for oss. Vi hører oss i morgen klokka 6. Ta-da-da-da! Hallo, kom og klappe litt for oss. Er det slutt nå? Nå er det slutt, ja. Air FM Rock Stereo. With less talk and more rock. Air FM, the best rock station.